Opplysningsskilt. Opplysningsskilt er skilt som gir trafikanter informasjon om veier, tjenester og fasiliteter. Motorvei. Skiltet angir at trafikkreglenes bestemmelser om motorvei gjelder fra skiltå til skilt, slutt på motorvei, til skilt, motortrafikkvei, eller til kryss mellom avkjøringsveg fra motorvei. Slutt på motorvei. Motortrafikkvei. Skiltet angir at trafikkreglenes bestemmelser om motortrafikkvei gjelder fra skiltå til skilt, slutt på motortrafikkvei, til skilt, motorvei, eller til kryss mellom avkjøringsveg fra motortrafikkvei og vei som ikke er. Slutt på motortrafikkvei. For buss. For buss og drosje. Slutt på kollektivfelt. Sambruksfelt. Skiltet angir at sambruksfelt begynner, at trafikkreglenes bestemmelser om sambruksfelt gjelder og at i tillegg til drosje og buss i tjeneste kan motorvogn som transporterer minste antall personer som er angitt ved tall på skilt. Slutt på sambruksfelt. Holdeplass for buss. Holdeplass for sporvogn. Holdeplass for drosje. Gangfelt. Gangvei. Skiltet angir vei som er anlagt for gående. Sykkelvei. Skiltet angir vei som er anlagt for syklene. Sykkelfelt, midtstilt. Skiltet angir at kjørebanen har eget kjørefelt for syklene. Sykkelfelt, sideplassert. Skiltet angir at kjørebanen har eget kjørefelt for syklene. Gang- og sykkelvei. Skiltet angir vei som er anlagt for gående og syklende. Møteplass. Skiltet angir sted hvor trafikkreglenes bestemmelser om møteplass gjelder. Enveiskjøring. Skiltet angir at kjøring bare er tillatt i pilens retning fram til første veikryss. Blindvei. Skiltet viser at veien er fysisk stengt. Blindvei. Skiltet viser at veien er stengt for biltrafikk, men åpen for gående og syklende. Valgfritt kjørefelt. Skiltet angir at fører av kjøretøy kan passere skiltet på den side som passer best. Sammenfletting. Felt for fartsøkning. Kjørefelt slutter. Kjørefelt begynner. Påkjøring fortsetter i eget kjørefelt. Kjørefeltinndeling. Skiltet angir antall kjørefelt på kjørebanen og kjøreretningen for de enkelte felt. Endret kjøremønster. Gatetun. Skiltet angir grense for området hvor trafikkreglenes bestemmelser om gatetun gjelder. Slutt på gatetun. Gågate. Skiltet angir grense for området hvor det er forbudt å kjøre motorvogn. Slutt på gågate. Parkering. Skiltet angir at parkering er tillatt på stedet, dersom parkeringen ikke er i strid med trafikkreglenes bestemmelser om stans eller parkering. Automatisk trafikkontroll. Videokontroll og overvåking. Opplysningstavle. Skiltet kan gi opplysning om vei og trafikkforhold som ikke kan formidles ved andre trafikkskilt.
Feil kjøreretning. Nødutgangsskilt for tunnel. Serviceskilt. Serviceskilt skilt som informerer om tilgjengelige tjenester, som bensinstasjoner, restauranter, overnatting og sykehus. Radiokanal. Skiltet angir frekvens for radiokanal som gir spesielle trafikkmeldinger. Førstehjelp. Nødtelefon. Brannslukningsapparat. Kjøretøyverksted. Drivstoff. Drivstoff. Toalettømmeanlegg. Toalett. Rasteplass. Rasteplass. Enklere servering. Spisested. Campingplass. Bobilplass. Campinghytter. Vandrerhjem. Rom og frokost. Overnattingssted. Informasjon. Turistkontor. Severdigheter. Museum, galleri. Utsiktspunkt. Naturfredet område. Badeplass. Fiskeplass. Tursti. Skiløype. Gardsmat og bygdeturisme. Underskilt. Underskilt skilt som gir utfyllende informasjon eller presiseringer til hovedskiltet, for eksempel tidsbegrensninger eller spesifikke regler. Avstand. Underskiltet angir avstanden til det sted hvor hovedskiltet begynner å gjelde, eller til sted hvor tilsvarende hovedskilt satt opp, for varsling. Utstrekning. Underskiltet angir at hovedskiltet gjelder for bestemt veistrekning. Tallene angir avstanden til veistrekningens begynnelse og slutt. Tid. Underskiltet angir at hovedskiltet bare gjelder i det eller de tidsrom som angitt med klokkeslett. Sorte tall gjelder hverdag unntatt lørdag, sorte tall i parentes gjelder lørdag, røde tall gjelder søndag, helligdag og offentlig høytidsdag. Symbol. Symbolene på underskilt angir at hovedskiltet gjelder bestemte kjøretøy eller trafikantgrupper. Andre symboler. Varebil, lastebil og trekkbil. Buss. Vogntog. Tilhenger. Sykkel. Motorsykkel og moped. Bobil. Forflytningshemmede med parkeringstillatelse. Tekst. Underskiltet brukes når det ikke hensiktsmessig å gi vedkommende regulering eller informasjon med underskilt med symbol, tall eller annet. Svingpil. Underskiltet angir at hovedskiltet gjelder etter sving i veikryss. Anbefalt fart. Underskiltet angir den høyeste fart som den varslede fare tilsier under normale vær, føre, sikt og lysforhold. Stigningsgrad. Stigningsgrad skilt som angir veiens helling i prosent. Virkelig fri veibredde. Kryssende tømmer transport. Særlig ulykkesfare. Særlig ulykkesfare varsler om et område med høy risiko for trafikkulykker. Forløp av forkjørsvei. Forløp av forkjørsvei skilt som viser videre strekning av en forkjørsvei. Forvarsling av stopp. Underskiltet brukes sammen med skilt, vikeplikt, for å varsle om at skilt, stopp, satt opp i angitt avstand.
Sykkeltrafikk i begge kjøreretninger. Underskiltet viser at det er sykkeltrafikk i begge kjøreretninger på kryssende sykkelvei eller gang- og sykkelvei. Utstrekning av stans- og parkeringsregulering. Oppstilling av parkert kjøretøy. Parkeringsskive. Underskiltet angir at parkering bare er tillatt på stedet når anordning som angir tidspunktet for når kjøretøyet er parkert, er plassert godt synlig bak frontruten i kjøretøyet. Kombinert regulering. Underskiltet angir parkeringsregulering ved kombinasjon av tekst, tall, symbol MV, som nyttes på andre underskilt. Veivisningsskilt. Veivisningsskilt er skilt som gir veiledning om retninger, avstander og reisemål. Tabellorienteringstavle. Diagramorienteringstavle. Avkjøringstavle. Kjørefeltorienteringstavle. Skiltet viser antall kjørefelt fram mot kryss eller avkjøringsvegg, og hvilke kjøreretninger eller reisemål de enkelte kjørefelt er beregnet for. Portalorienteringstavle. Skiltet viser hvilke kjøreretninger eller reisemål kjørefelt er beregnet for. Tabellveiviser. Veinummer for europavei. Veinummer for europavei med stiplet bord. Viser en rute som leder til den angitte europaveien. Veinummer for riksvei som ikke er europavei. Veinummer for riksvei med stiplet bord. Viser en rute som leder til den angitte riksveien. Veinummer for nummerert fylkesveg. Veinummer for nummerert fylkesveg med stiplet bord. Viser en rute som leder til den angitte fylkesveg. Nasjonal turistvei. Omkjøringsrute for store kjøretøy. Skiltet varsler om at veien er stengt for bestemte kjøretøygrupper, og at slike kjøretøy må følge omkjøring. Midlertidig omkjøring. Skiltet varsler om at veien er midlertidig stengt, og at gjennomgående trafikk må følge omkjøring. Midlertidig omkjøring. Slutt på midlertidig omkjøring. Sykkelruteskilt. Tabellveiviser for sykkelrute. Rute for transport av farlig gods. Vikeplikt og forkjørsskilt. Vikeplikt og forkjørsskilt er skilt som regulerer prioriteten i trafikken. Vikepliktsskilt indikerer at du må vike for andre trafikanter, mens forkjørsskilt angir at du har forkjørsrett. Vikeplikt. Skiltet angir at kjørende har vikeplikt for kjørende trafikk i begge retninger på kryssende vei. Stopp. Skiltet angir at kjørende skal stanse helt før kjøring inn på kryssende vei eller før kryssing av planovergang, og at den kjørende har vikeplikt for kjørende trafikk i begge retninger på kryssende vei eller at den kjørende skal gi fri vei for sporvogn og jernbanetog på kryssende planovergang. Forkjørsveg. Skiltet angir at kjørende som kommer fra sidevei eller kryssende vei, er pålagt vikeplikt med skilt, vikeplikt eller stopp. Skiltet gjelder til det blir opphevet med skilt, slutt på forkjørsveg, eller skilt, vikeplikt, eller skilt, stopp. Slutt på forkjørsvei. Forkjørskryss. Skiltet varsler om farlig veikryss hvor kjørende fra sidevei eller kryssende vei er pålagt vikeplikt med skilt, vikeplikt, eller stopp. Vikeplikt overfor møtende kjørende.
Skiltet angir forbud mot å kjøre inn på smal veistrekning dersom slik kjøring medfører at møtende kjørende blir hindret. Møtende kjørende har vikeplikt. Skiltet angir at møtende kjørende er pålagt vikeplikt med skilt, vikeplikt overfor møtende kjørende.